Og så kommer Kim. Mr. Hiccups. Hiccup. Hei! Kommer det? Nei. Gå ut. Det holder. Nei, mann. Mr. Hiccup. Ja. Oi, oi, oi. Oi. Hvor lang tid går det mellom... Hvor lang tid går det mellom kritikk? Du griner. Nei, nei. Andre øya. Jeg trenger puste. Au! Jeg må bare. Hallo, Even kommer snart. Ta et reisning til munnen. Jeg får ikke hette lenger. Herregud.
så stygt. Nei! Ai! Hallo, hva fuck skal jeg? Hvorfor tenkte han? Tenkte han. Mente jeg. Trodde jeg. Hva trodde jeg? At han tenkte. Hvis jeg gjør sånn. Hva er det vekk da? Ai, ai, ai! Jeg spyrer snart av å spise helt. Jeg kan ikke...